podcast gis til deg av Odds Ballklubb, Norges eldste fotballklubb, Bøhm Underholdning, din leverandør av speaker- og konferansiertjenester og Radio Grenland. Så bryter Borg, Bang Kittilsen, Hugo Keto, katastrofe, Bang Kittilsen, han lunter bort der, så skal han... Velkommen til episode nummer 20 av Oddcast, og ja, det har vi gjort med å skal feire det med å rett og slett be A-laget. Det jo altså, Bork og Kasper kan ikke bli noe bedre enn det vel, i jubileumsepisoden? Nei, det jo fasit det. Det klinkt han. Det det? Ja, det blir fint det gutter. Og så må du ikke være redd for å si ivra på, Bork. Det ingen som ber ham å prate, du må bare, når du har noe melde, så må du bare si noe. Jeg skal love det. Ja, det bra. Seks kommer han der tidligere heispilleren, du bare eter opp, vet du. Jeg tror blir... han kommer til å si det. Det blir Glenn Andersen show det da, hvis du lar han få alt her. Skal prate litt med dere gutter, som har ja, omtrent like gamle. Cirka en måneds tid som skiller dere eller sånt nå. I tillegg så ja, debuterer de omtrent samtidig, eller samme år i hvert fall, og følte hverandre ganske godt. Nikking på radioen ekstremt kjedelig, gutter. Ja, det selvfølgelig. Ja, nei, vi har følt hverandre veldig, veldig godt faktisk. Vi har det. Det samme klasse i tre år, og... Debut, han fikk vel debut før meg. Ja. Ja, men et par måneder før meg. Det går jo. En måned kanskje? I mai, juni. Ja, men det går jo et par år tilbake igjen også. Vi var jo litt, hva kan man si? Vi var jo i konkurranse, i hvert fall et par år på juniorlaget der. Begge spilte jo kant, så vi har hatt mye med hverandre å gjøre, altså. Ja, hvem vant den duellen? Han fikk jo kontrakt først da. Så han vant kanskje si at, så debuterte jeg først, så vi ligger likt, kan vi si. Ja. Og han fikk jo da... kantplassen da. Jeg ble jo bekk med en gang jeg fikk kontrakt, så ja, med triste øyne så sier jeg Bork, altså. Jeg vant. Ja, ta det med en gang, Kasper. Hva, altså, du kan jo brukes overalt omtrent. Altså, hele høyrekanten, hele venstrekanten kan jo brukes. Hva vil du egentlig spille? Nei, jeg har jo alltid spilt da siden jeg var liten. Angrepsspiller, og det har vært spiss, det har vært kant. Høyre-venstre, det har ikke så mye å si. Men optimalt har vært å spille venstre tier, da. Det hadde vært optimalt, men så... Bare dra deg inn med høyre slegga fast og ja, bare handle inn og sånn. Det var god tid på hei, det var det jeg gjorde på hei, så... Men jeg kan spille overalt, og det jo kjekt da, å ha en spiller som kan spille litt overalt. Jeg ser positivt på det. Ja. Bork, hvor vil du spille? Jeg drømmeposisjon er tier, altså. Jeg liker kose meg i det trange rommet der. Få være litt kreativ. Så... Ja. Det optimalt der, men i et 4-3-3-system med breie kanter så kan jeg spille der også, og spiss, og tror kanskje indreløper hadde funket, men har ikke spilt her så mye. Men, så du sitter med to poteter som kan brukes ja, overalt egentlig? Ja. Det er jo, altså for en trener så er jo det altså helt vidunderlig å ha spillere som du kan bruke i flere posisjoner. Det er luksus. Ja, veldig sant, veldig sant. Så. Gutter, dere meget aktuelle om dagen med U19-landslaget. Vi snakker om EM, og noe som man ikke får oppleve så innmari ofte, å få lov til å være med det norske landslaget med flagget på brystet i et mesterskap. Hvordan blir det, Bork? Nei, det er noe vi ser veldig frem til, begge to. Vi har jo vært med på reisen med kvaliker, så jeg tror det blir helt fantastisk egentlig. Så er det jo i Nord-Irland, så vi får håpe det er noen gode gressmatter og... skal smelle litt på banen der, altså. I Belfast. Åh, oh, ja. Det blir bra, altså. Ja. Dere reiser over om en drøy uke, er det sånn, Kasper? 8. eller? 8. juli, det vel... Det 8. juli. Ja, det 8. juli. I dag til nå. Ja. Så nei, det blir rått, altså. Det blir knallbra. Ja. Hva kjenner du på av følelser når du tenker på det mesterskapet? Nei, det er jo... glede. Jeg smiler hver gang jeg nevner det, altså... Ja, gleder meg sinnssykt, da. Det blir jo... Første gang i et mesterskap, og så er det noe med det jeg liksom skulle spille EM da. Det er andre nasjoner, det er andre, mange som ser på, det er liksom, det er mye som skjer da, så det er, nei, det blir supert. Ja, vi slenger en stolthet på den der, med ja, tanke på at selvfølgelig, selvfølgelig. Det er mange i 2005-2006 kull, og at man har klart å gå hele veien opp til et landslag, det setter litt ekstra ja, spor da. Vi satt jo på mandag og ventet litt på dette uttaket. Men nå har jo dere spilt
klink på det laget der sånn i hele kvaliken. Det var ikke sånn at det ble sjokkert eller overrasket at det var med på det uttaket, eller? Nei, men aldri si aldri. Jeg tar aldri en seier på forsket, så vi ventet helt til meldingen kom, altså, ja, med å feire. Ja, hvordan feiret det? Nei, vi feiret jo med å dra på trening, da. Men etterpå så ble det jo... Min feiring er egentlig bare å få gratulasjoner av familie og kjenne gleden begynner å ja, heve seg. Hva sa gutta på laget når det ble tatt ut? Nei, egentlig utelukkende positivitet, og det var veldig fint. Folk er imponert, stolte. Ja. Hva tenker du om det, Kasper, at dere skal på guttetur til Belfast, mens resten av laget må kjempe om overlevelse i Eliteserien? Hva tenker jeg om det? Nei, utrolig gøy for meg, Borg, da. Det blir jo moro, men altså, vi kommer jo til å følge med hjemme på kamper og... Det som er, så vi ja, støtter gutta selvfølgelig, selv om vi er i Belfast. Ja, ville du helst hatt en kloning da, så du kunne vært med på begge deler? Eller? Ja, det hadde jo det vært beste, hatt en i hver bås, men sånn er det ikke, og så får vi oppleve noe helt nytt, så det tror jeg blir bra. Ja, det er jo flere klubber som har sagt at våre spillere, nei, de skal spille Eliteserien, det er vi som betaler lønna, og fornøyd med at Odd sier at nei, gutta skal få lov til å ut og kose seg. Ja, det har jo vært litt sånn frem og tilbake om det, eller med tanker om det da. Så jeg har jo tenkt at det er greit hvis ikke Odd lar oss da, så er det helt, vi må bare gjøre det, for det er jobben vår. Det er det her vi jobber, så da er det det som er, og så må vi gjøre det best mulig. Og ikke sutter eller noe sånt fordi vi ikke ble tatt ut, eller kunne dra. Så, men nå som vi ble tatt ut, var jo veldig moro da. Tenker du at Rosenborg sånn sier nei til sine spillere da, Bork? Nei, det, alle klubber spiller jo sin egen kamp, kan man si. Men jeg synes egentlig det gjenspeiler Odd sitt fokus på utvikling av unge spillere, at vi får lov til å dra. Det er selvfølgelig ekstremt stort. Så jeg nøyer meg egentlig bare med at Odd gjør det, så får de andre klubbene gjøre som de vil. Og så er det jo et ekstremt godt utstillingsvindu for Europa, da. Det stemmer, og det er jo noe som... hvis man takler det riktig, kan være veldig positivt. Så det gjelder jo å bruke hodet riktig der. Hvis ikke, så kan det ha en litt hemmende effekt hvis man blir for tenkende på det. Men ja, personlig så ser jeg veldig frem til det. Det er alltid gøy å ha øynene som følger med rundt der. Ja, altså, det er jo fryktelig mange som har blitt hentet til utlandet fordi man har gjort det bra i et U19-mesterskap. Er det... tanker på det, Kasper, eller er du fornøyd med å være der du er nå, eller er det? Nei, man vil jo alltid bli bedre og jakte nye steder og være bedre steder, så nei, først så skal jeg bli Odd og utvikle meg her. Jeg har en kjempegod arena og kjempefin hverdag, så trives veldig godt, men ja, jeg tror man ikke burde gå for dypt og tenke så mye på det når man skal dit. Det kan fort bli mye tanker, og så egentlig så må man bare, tror jeg, ja, vær seg selv, og så la det på utsida være det på utsida, og så holde seg til det som er inn på innsida. Tenk på Fanil, for eksempel, som har det presset på seg hele tiden, med at han har store klubber som ser på han hver eneste gang han tar i en fotball, så må han tenke på at, oi, i dag må jeg være god, for at det sitter folk og ser på meg. Det er ganske tøft press som han har på seg. Ja, det er helt klart, og Fanil er jo et eksempel, men jeg tror egentlig det er noe som gjelder enhver fotballspiller. Og det er jo det som kanskje gjør fotballspilleryrket, som kan virke veldig sånn glamorøst på utsida, til en ganske tung mental opplevelse. Det tror jeg mange snakker om, og det er derfor jeg tror vi har tilgang til mentaltrener og sånn. Jeg synes han takler det fint, altså. Han holder seg profesjonell, så vi tar jo inspirasjon av det. Ja, du nevner litt at det kan være mentalt tøft for en del mennesker. Har du kjent noe på det selv? Ja, skal være så ærlig å si det. Det er min største utfordring kan være å slippe meg helt løs. Jeg blir jo beskrevet som en sånn kreativ lekenspiller, men jeg har kjent et par ganger at det er noe som ikke kommer helt frem. Det var mye, jeg opplevde tre kamper. Det var Viking borte med 15 000 som så på.
Og så var det en kamp med Odd 2 på halsen. Og det var på hjemmebane? På hjemme, eller hjemmebane ja. I gåsetegn da. Men det handlet litt om at man tenker mye på hva andre tenker. Fordi at du har masse kompiser og kjent folk og familie og alt som sitter på den. Som har fulgt med i alle år og tenker ja. Nå kommer det talent og som... Her må jeg bevise. Er nettopp det. Så man ender jo opp med å spille sin verste kamp da. Som jeg opplevde på halsen her. Det er tungt. Det var plytungt altså. Og det, da sitter man og grubler i så lang tid. Men det er noe jeg har følt jeg har begynt å mestre mye bedre. Jeg har gått til mentaltrener og fått noen gode tips. Så det er noe jeg anbefaler til alle unge som hører på her i hvert fall. Viking 15 000 mennesker. Det er, og de er høylytte og de gir lyd fra så, vet du. Ja. Ja, det er tøft der. Ja, det var jo, jeg ble jo, som vi kanskje kommer tilbake til, hevet ut i, eller hivet ut i det profesjonelle livet. Og så var det jo første kampen jeg startet fra start, 16. mai nasjonaldagen. Jeg har en sånn video lagret på telefonen da vi går ut der til de 15-16 du som synger der. Og det, jeg fikk høre av foreldrene mine etterpå, og de var jo selvfølgelig kjempestolte og vi var fornøyde. Men at de... ikke så, de så på bevegelsen min at jeg ikke var helt meg selv da. Og litt stivere, jeg kjente på oppvarmingen at leggene begynte å stivne og... Men det er en opplevelse jeg tar med, det gjør det. Jeg avbrøt deg for at du skulle si tre ting. Du sa viking 15 000, så har du halsen. Du sa tre ting, sa du, men jeg vet ikke hva. Nei, vi tar bare de to. Men det, det er samme tematikk. Ja. Ja, men blir det så at man choker litt liksom, eller? Ja, det, du kan kalle det det. Det handler jo egentlig bare om at du... hindre selv i å få ut ditt eget potensial. Så man, det er jo mye humor rundt det med stemmen i hodet, men det er en reell ting når du er ute på banen der at når du bommer på det touchet da, så, ja, så blir du ødelagt altså, av din egen stemme. Så det handler om å løse det da. Jeg synes jeg har fått til det i år, og det har jo for så vidt gitt resultater. Det er det. Deilig. Ja, det er enormt altså. Ja. Ja. Har du kjent på noe, Kasper? Takk på det mentale. Ja, det er vel sånn hele tiden. Altså, jeg tror alle fotballspillere kjenner på sånne ting hele tiden. Også er det, går det opp og ned. Og det, ja, for du også har møtt Hei. Jeg har møtt Hei. Og det, på juniorlaget så var, hadde jeg sikkert tre elendige kamper. Og to av de var mot Hei. I fjerde divisjon. Den ene kampen var vel 7-0 på Hei. Ja. Og den andre var... 2-2 eller 3-3 eller noe sånt, noe sånt. Ja. Og det var så, jeg var så dårlig. Og det har jo noe med det der. Jeg tror jeg var mer gjemte meg bort enn at jeg var dårlig. Jeg tror liksom en gang man får sånn, som Borg snakker om da, at man har en dårlig kamp, så tror jeg liksom det handler også om at man gjemmer seg bort. Ja. Man blir tilbaketrukken i stedet for å gønne på og ville ha ballen hele tiden. Så kjente jeg det mot Hei da, så har jeg kjent det på det flere ganger. Så jeg også har jo litt sånn der problem med at det slipper man løs da, når det mentale setter en sperre. Så ja, man kjenner på det hele tiden. Er det lettere på en måte å slippe seg litt løs når man spiller med på en måte, jevnaldrende på samme, altså når det skal med U19 for eksempel? Eller spiller ikke det en rolle? Nei, for min del så har jeg hatt sånn periode hvis jeg ikke har tenkt på det helt tatt. Noe som helst rundt, ingen tenker og bare spiller den fotballen jeg kan spille og har det gøy og slipper meg helt løs, men som mot Brann da, både i år og i fjor, så var det jo 15-16 tusen på tribunnen, og jeg hadde et mål, og det var liksom å ikke tenke på de, og stenge helt ut og tenke på kun meg selv og lage, og det, jeg merket ikke de på tribunnen. Når du starter, og det første du gjør mot Brann er å dra en ganske sylfrekk tofots der, og bare kommer deg forbi kantspilleren med en gang, da tenker jeg at da har du slett deg litt løse der. Da var det ikke noen tanker, nei. Da var det bare meg selv jeg tenkte, eller ikke tenkte på, jeg tenkte på laget. Det var ikke sånn, men altså, det var ikke noe rundt. Det var kampen jeg tenkte på. Og da får man en god følelse med en gang, da. Og da, det første man gjør er litt viktig ofte, det. Ja, 100% ja. Om å få den komme inn i flyten. Ja. Enten deres passning, eller en helt vanlig støttepassning, eller bare få den der, ok, første touchet sitter, og det er en god start i hvert fall.
Altså, den kampen der borte i Brandfjord, så sitter vi her i studio, for at vi reiser jo ikke med hele studio på bortekamper, i hvert fall ikke de som langt unna, sånn som i Bergen. Så har jeg altså ekspertkommentator Tommy André Pedersen, jeg har ekspertkommentator Lasse Jørn Fredriksen, og så sitter, i det du drar den finta, så sitter vi jo i helt andre stoler enn hva det sitter nå, og sitter litt gode stoler, vi skal sitte her lenge, mange timer, og det er litt chill. Og begge, både Lasse Jørn og jeg, var altså oppe på beina og jublet i mikrofonen på grunn av en tofots dribling der altså etter under et minutt. Ja, det var 20 sekunder eller noe, var det ikke? Jo, det var noe sånt. Startet vi en ball. Ja, jeg tror det, og så spilte vel Steffen til meg, og så ble litt klar, og så bare gikk jeg forbi han, og da fikk jeg en god start allerede. Ja. Så det var godt. Da var Lasse Jørgen ganske stolt. Da var det? Ja, var det. Ja. Lasse er fin. Vel. Vi pratet oss vekk fra EM veldig her, gutter. Gruppe A, mange sier at det er en heldig trekning, hvor dere sitter altså med regjerende mestere, Italia. Dere sitter med vertsnasjonen, Nord-Irland. Og dere sitter med Ukraina, som ikke har sluppet inn mål i kvalifiseringen. Hva tenker du om trekningen? Ja, jeg kan begynne. Det er... Man, personlig så ser man jo selvfølgelig på lagene. Vi fikk melding om det, at dette er lagene vi har trukket. Men jeg tror at i et U19-EM, at du uansett må være 100% for å kunne ta seieren. Så om det hadde vært Frankrike eller om det er Ukraina, så jeg tror det er det samme greia altså. Ja. Selv om det er litt... Høres litt mer fresht ut med Frankrike. Fotballmessig, altså. Men, si noe feil nå. Men vi merket det i kvalitet nå, da, på Odd, at vi fikk liksom, ble snakket om at det var en grei gruppe og sånne ting, men man merker det med en gang at man begynner å spille, at det er jo trøkk, og det er alle laget har liksom sitt eget særpreg, så alle er vanskelig å slå. Mm. Det er liksom, det er ikke bare. Så vi merket det mot Montenegro, at vi ledde vel 2-0? Eller var det, jo? Ja, nå er jeg helt... Jeg tror vi ledde 2-0. Borkan skårer i hvert fall. Ja, vi ledde 2-0, tror jeg, og så slapp vi oss ned 5%, da. Og da skårte de. Med en gang, nesten. Med en gang. Så det er jo... Du må være på hele tiden. Og det er sånn er det internasjonal fotball, og både norsk fotball og alt, så det er jo 100% til stede hele tiden. Ja, for jeg synes jo at den andre gruppa ser litt seier ut å komme igjennom, altså. Jeg var enig med det. Jeg tror alle andre også gjør det. Ja. Det handler litt om at historisk sett så har fotballen vært preget av dominans av Spania, Frankrike, de nasjonene der. Men vi ser jo... Stakkars Danmark, tenker jeg bare. Ja. Nei, men vi møtte jo Danmark i fjor sommer. Det var første uttak mitt med landslaget. Og det er sterk nasjon det også. De har gode spillere. Absolutt. Og vi har jo en medspiller på landslaget, Sindre, som spiller i Danmark til vanlig. Og jeg tror det er høyt nivå der altså. Så alle nasjoner er gode. Det blir ekstremt spennende. Og dere blir jo så heldige at dere får foreldre på tribunen som reiser bort derfra. Faren din reiser fra Spania og opp for en særen og reiser hjem igjen. Mamma sitter hjemme i Spania. Mamma er hjemme i Spania, og pappa reiser. Så pappa blir noen der, og det er veldig hyggelig. Det er veldig koselig. Tror du han klarer å reise hjem hvis det går videre, eller? Nei, alldeles ikke. Han er ivrig. Han er sinnssykt ivrig. Han ser på alle slags kamper her i Grønland, så hvis vi går videre, så han blir. Og da får mamma... Mamma blir hjemme alene i Spania noen uker til. Det, garantert. Ja. Rødlegger Svein Andersen. Det har sikkert hørt om henne. Han følger opp. Foreldre dine skal? Det stemmer. De tar seg en liten fotballferie, kan man si. Og det er noe som virkelig gir trygghet, ja, altså. Når du er på en fremmed bane og ser langhåret av fatteren og gutteren på siden der, så er det helt fantastisk. Ja, det er mye hår i familien din. Vi er en mankegjeng, vi altså. Ja. Får høre det mye på håret mitt også. Ja, for det er noen som sier, onde toninger vi har tatt, at du spiller nesten med hjelm når du er på de lengste. Ja, det er noen som sier det. Ja, ja det er få kommentarer på løvemank og alt mulig, altså. Så den skal nok shortes litt mer før hjem. Jeg skulle ønske jeg hadde litt mer skjegg, da. Fatteren har jo kjempeskjegg, så... Ja, begge foreldrene er bra på skjeggvekst. Ja, pappa har jo masse skjegg, så jeg har jo ikke en dritt, så... Det er litt... Jeg håper det kommer. Ja.
men det blir bra. Jeg skulle ønske jeg ikke hadde, så slipper den å få mask av barberingen hele tiden. Men det er det blir bra å se dem på tribunen. Ja. Så kommer faktisk, tror jeg faktisk søstra mi og dama kommer også en tur, kanskje. Så det også blir jo veldig bra. Så gøy. Ja. Det er spilt litt kamper for dette U19-landslaget på Skagerrak Arena. Hvordan var det? Nei, det var en kjempeting egentlig. Det var litt synd at tribunene ble stengt, men jeg kikket opp i alle vinduer som var der, og der jeg sto hele gjengen altså. Så det var jo ordentlig moro. Og for meg som tenker litt når bekjente sitter og ser på, så var det egentlig veldig greit, husker jeg. Men hjemmebane, det gir trygghet, ja, altså. Ja, for det er et sted dere er vant til å spille, og dere har garderoben og oppvarming, og det kjenner dere hver eneste centimeter på hele stadion. Ja, ja, det er trygghet, ja, altså. Trygge rammer. Så det ga jo en liten boost, men ja. Det eneste rare med det var at vi satt jo i bortegarderoben. Nei! Det var hjemmegarderoben vår. Så... Hvorfor? Nei, det var vel for at A-laget trente, altså Odd. De hadde treninger, og de hadde vanlige hverdager. Ja, Montenegro, hva var det nå? Nei, de var i junior. Og var det det? Ja, på Domnosbrunnen der. Nede i kjelleren der? Ja. Eller på andre siden. Nei, de var på Domnosbrunnen, under det, altså vanlig junior elite har. Tenk på at det var A-lagsgarderoben før, altså, i gamle dager. Var det? Ja, det var det. Jeg så en sånn YouTube-video av en sånn gammel materialforvalter, så det var ordentlig tider, ja. Altså. Ja, det var liksom garderoben som A-laget måtte ta til takke med. Så det var rart liksom å gå til venstre, da, når du alltid går til høyre. Selvfølgelig, selvfølgelig. Ja, men det var kjekt, da, og hjemmebane. Det var sånn hjemmebane på hjemmebane, det var i Norge og på Skagerrak, det var jo... Enorm. Men du, Borg, bor i Larvik, da. Så han hadde jo ikke, han hadde litt lenger vei enn meg, men altså fra, hvilket hotell bodde vi på igjen? Klarion? I Bryggeparken. Bryggeparken, ja, hotell. Ja, bodde du på hotell med landslaget? Ja. I Bryggeparken. Ja, Bryggeparken. Så det var liksom, for meg var det kvarter hjem, så å bo liksom i Kjena var litt rart da. Det må jeg ærlig drømme. Ja, det tar jo ikke mer enn det er mye bruker på i 18, 10-12 minutter med, før du er i Porsgrunn, eller? Ja, det er ikke lange tida. Det er ikke lange kippen. Det er 50 minutter bruker jeg fra huset til parkeringen. Dør til dør? Ja. 50? Ja. Ja. Og det er overkommelig det, altså. Bruker jo lengst tid gjennom Porsgrunn og Valmyrna og den biten her, da. Omtrent. Ja, når den strekningen der er seier, altså. Ja. Den er det. Ja, den er det. Men det har gått fint i noen år nå. Gruppe A gir også en ekstra dag med hvile foran semifinale eventuelt. Hva tenker du om det? Kjekt! Det er ikke noe dere er så opptatt av. Type trenere er mer opptatt av det enn dere. Ja, jeg har ikke tenkt på det egentlig. Nei. Jeg har ikke tenkt på det en sekund. Nei. Men det er jo for så vidt bra. Fordel det? Ja, kan det være. Ja, 100%. Ja. Ta med alle fordeler en kan. Hva er målet med dette U19-EM-et da? Nei, det er å ta det så langt vi kan egentlig, både individuelt og som et kollektiv. Som sagt, mange som ser på, og en stor gulrot i form av VM neste år, og en seier i et EM er jo virkelig noe å ha på CV-en. Så ja, det er det. Jeg tror den å komme topp 5 da, enten bli den beste treeren eller komme topp 2 i gruppa, tror jeg betyr veldig mye for trenerne og laget generelt også, fordi da får man billett til VM da. Ja, for det holder vel ikke med å være beste trailer, for du må spille playoff, tror jeg, hvis ikke jeg tar feil. Handler du på treplass, så tror jeg det er rein VM-finale om å komme til VM med treerne. Ja, det vet jeg ikke. Jeg hørte bare at det var topp 3 beste trener, tror jeg. Men hvis det er det, så ja, men i hvert fall... Vi går for førsteplass. Ja, vi går for førsteplass, og VM-billett, det er det som er målet. Ja, for alle som kommer til semifinalen er klare for U20-VM. Det hadde vært litt fett, eller? Sør-Amerika. Synssykt. Oi, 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 oi. Ja, det er vilt. Ja. Hvis dere får lov å reise av den, da. Ja. Spørs om man er i Odd, eller? Jeg tror de hadde latt oss gjøre det, altså. Spørs om dere er i Odd. Er det noe som går i rykter om noe her, Bork, eller? Er det noe på tapetet? Nei, jeg spiller i Odd, ja, altså. Ja, Odd spiller... For da røper du noe du ikke skulle ha sagt noe, eller? Nei, det var bare at... Nei, vi har ikke snakket om noe heller, det er han som surer. Det er et år til, og man skjer mye ting på et år, da. Ja, det gjør det. Ja. Enten så man kan være solgt et annet sted, eller så er man på utlån etter å ikke få... Eller mangel på spilletid og sånne ting, så man vet ikke, men ja, den tid, den...
Glede eller sorg? Ja. Ja, vi får se. Vi får se. Tiden vil se. Ja, det har vært moro, gutter. Vi skal følge dere selvfølgelig masse på det her. Sånn. En ting jeg må nødt til å spørre om, som jeg egentlig aldri jeg har prøvd å søke opp hvorfor og sånne ting, men etter kampen mot Montenegro, så var det munnkurv på alle spillerne. Ingen fikk lov til å prate med media. Hva var det som skjedde? Hvorfor? Vi fikk egentlig ikke noe særlig beskjed om det. Jeg tror det en veldig profesjonell trener. Jeg tror ikke det, jeg vet det. Det en ekstremt profesjonell trener. Og I Pimenta. I Pimenta. Ja. Og jeg tror han egentlig hadde fokus på neste kamp. Bare få... Vi hadde spilt den kampen. Trengte ikke ta noe med media. Det var mye oppstyr i media rundt vår gruppe da, med Israel og... Jeg har ikke satt meg inn i konflikten, så vi tar ikke noe om det. Men jeg tror det var en blanding av de to, altså. At vi skulle komme oss på hotellet og bare restituere. Jeg tror det var nok, nok belastning med kampen i seg selv. For det jo, altså når du har scoret mot Montenegro på hjemmebane for Norge, du skjønner at det en og annen journalist i lokalmedia som synes det har vært litt hyggelig å prate med Bork Claesson Bang Kittelsen da, eller? Ja, det tror jeg nok, men... Jeg hørte på treneren min, så jeg håper de var kreative og lagde noe. Og lagde noe? Ja, vi får se. Bork, vi må ta med en gang dette navnet ditt. Jeg har jo fått kjempekjeft av en fyr fra halsen, som heter Tage, som han bare, altså, du sier navnet feil, Kim. For han hadde hørt på meg på fotballsendingen til fotballmagasinet på Radio Grønland. For jeg sa Bang Kittelsen. Det var feil, det. Ja, det Bang Kittelsen. Ja, det mange som sier feil? Egentlig ikke. Det har vært flest feil rundt Bork. Oi! Det har vært Borg og alt mulig der, men... Så det letteste der, det klarer ikke, altså? Jeg tror... Nei, største feilen Kittelsen. Kittelsen. Men det I. Ja, ja. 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 Men det ikke noe mer enn det, altså. Det ikke det? Ja, langt navn, da. Ja, jeg skal klart å si det. Altså, du burde jo, hvis det noen gang kommer et verdensmesterskap i langt navn, så burde du melde deg på, for du jo garantert en pallplass. Sånn seriøst. Ja, det da må du se bort på mine foreldre, altså. Jeg har spurt litt rundt det navnet. Men i de senere årene så har jeg blitt glad I det, altså. Ja, men Bang Kittelsen, det mamma og pappas navn, eller det originalt navn som bare begge har tatt? Nei, det fra mamma sin side. Og min far heter Klas, så vi... Det jo Klas sønn og Klas datter som dere to. Det stemmer, ja. Det stemmer. Det vet jeg. Ja, ja det så det har fått med deg det. Ja. Ja. Ja, så det var for å få pappa inn I navnet. Og så Bang Kittelsen, bindestrekt, mamma sin side. Ja. Og så det jo fryktelig mange som blåser I pappa sitt navn, Kasper, når de prater fotball og sånt, og så bare kaller deg Kasper Glenna. Ja, og det jo veldig, det var egentlig veldig rart for meg, fordi når jeg kom til Odd på underlaget, så begynte jeg å bli kalt Glenna. Og når jeg begynte med A-laget, så var det Glenna. Og jeg jo alltid blitt kalt Andersen på hei. Lille Andersen og lille gutt og mye rart da. Men jeg har alltid blitt kalt Andersen da. Og så for min del så var det litt sånn der... Ja, jeg måtte liksom bytte om selv da, på sånn der, jeg blir kalt Kasper Glenna liksom, ikke Kasper Andersen. Men nå liker jeg veldig godt begge to da, så nå, jeg kaller meg selv Kasper Glenna Andersen, ikke en av de. Ja, for det, jeg hører jo også, jeg har til og med hørt TV2s kommentator kaller deg for Kasper Glenna. Mm. Glenna egentlig mellomnavnet mitt, ikke etternavn, så... Mammas etternavn. Ja. Mammas etternavn, ja. Jeg har vokst opp et steinkast fra mammaen din, så vi kjente hverandre når vi var yngre. På Skjelsvik. Helt riktig. Deilig sted å vokse opp. Ja, nydelig. Rett og slett. Ja. Ja, men da har vi fått gjort noen av de navna. Så det jo noe med det da, hvis vi fortsetter med deg, Bork, ett år inn av kontrakten. Ja. Hva tenker du rundt det? Har du hørt noen prat rundt kontraktsprat? Det får vi egentlig det får vi egentlig ta som det kommer. Når folk prøver å skjule noe, så går det gjerne utover stemmen. Ja, nei, det sein I utvikling, så jeg traff stemmeskiftet her om dagen altså. Nei, det får vi ta som det kommer. Jeg koser meg veldig I Odd. Fantastisk sosial gruppe. Så ja, vi får ta dager som det kommer. Ja. Hva tenker du selv?
Selv så tenker jeg at jeg digger Odd. Det er jo en grunn til at jeg kjører 50 minutter hver eneste dag. Og jeg har selvfølgelig hatt har barndomsdrømmer som jeg ønsker går i oppfyllelse en dag. Men så vi da, gjenta meg selv igjen, vi tar hva en dag av gangen. Hva er barndomsdrømmen din da? Nei, det er ikke en sånn spesifikk, det er ikke ett lag. Men i den siste tiden så har det dannet seg en drøm om å ende opp i Frankrike en dag. I Frankrike? Ja, har en sånn egen kjærlighet for det landet. Så det er litt sånn... Du må ringe til Elba Rashani. Ring til Elba Rashani, han har sikkert kontakten i orden der i hva heter det, fotmob-klær, eller hva, farkeløter, eller radenbrag, ass. Men du er litt sånn fransk, da. Liksom, jeg kan se på meg, Borg sitter i Frankrike med en... Med skjerf rundt halsen. Ja, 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 sånn, kjempe. På utekafé med, ja, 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 med små kaffekopper. Små kaffekopper og langt rundstykke. Oui, oui, et sånt kjempebagette. Ja, ja, er du gæren? Ja, to streker under det såret der også. Ja, det gleder vi oss til. Ja, virkelig. Vi får håpe det går i oppfyllelse. Litt sånn kunstnerstil der nede, og det er jo gæren. Ja, det har vært helt topp det. Du, dette agentfirmaet ditt, det er svære greier. SEG. Ja, det er nederlandsk firma, tror jeg. Det er det. Så jeg har en veldig, eller en helt fantastisk agent der, som har tett kontakt med, og det er det egentlig. Det er store navn i gruppa, men jeg tror ikke det har ikke så mye å si. Det er noen enorme navn her da, vet du. Og en del av de ser du på EM om dagen. Ja, det er jo... Han ene skår til selvmord i går forresten. Ja. Han i malen. Ja, den er seg den. Ja. Men ja, jeg er privilegiert som får muligheten til å jobbe med et sånt agentfirma. Så ja, kos meg. Det største navnet som er under SEG er Pep Guardiola. Ja, og den er skyhøy altså. Ja, det er det. Ja, nei. Spilleren som har høyest verdi i, av de 321 spillerne som er i SEG akkurat i dag, det er en kar som heter Høylund som spiller for Danmark i om dagen. Ja, det stemmer. Ja. Så du har jo noen å jobbe med der da, altså, de har ikke bare deg. Nei, nei, det er jo konkurranse hele veien, så, men ja, det er en støttende brikke, så er det opp til meg å levere fotballglede da. Så får de jobbe utifra det. Det er fantastisk. Og så er det med kontrakt til deg, Kasper. Kontrakt? Lenge igjen. Ja. Trives i Odd. Så du er bare helt chill, det er bare... Ja, chill. Altså, må jobbe hver dag. Selv om jeg har lang kontrakt, det er... Jeg ønsker noe bedre å jobbe knallhardt for å bli den som spiller. Og utvikle meg, så selv om jeg er lang, så jeg tenker ikke så mye på det egentlig. Prøver liksom å fokus på det fotballspillet. Ja, ja, det er bra. Ja. Så er det jo kontraktgreier med deg, Bork, det var jo kjempegøy. Altså, du hadde altså en to ukers periode der som har vært som å være i himmelen for noen fotballspiller. Ja, virkelig. Den Tromsø-turen, den kommer nok til å være med i mange år, altså. Og litt vanskelig å håndtere. Mentalt også. Kanskje var det litt prematurt å få den store bølgen, men sett i ettertid så har jeg lært mye av det. Men det gikk jo, man ser på feiringa for eksempel, at det er det er store følelser. Det er enorme følelser, og det er virkelig, det er noe jeg har jobbet mot, og å få den, ja, tillitserklæringa fra Paco til å komme på mot Bodø når det er en kamp som lever litt. Jeg husker ikke stillingen lå under 1-0, tror jeg. Jeg tror det var 1-0 når du kom inn, ja. Ja, og får en halvtime der på Aspmyra, det er stort, altså. Og få et nytt inn opp mot Tromsø. Men hvis du går tilbake til den Bodø-kampen, ja. Når du får beskjed om at nå er det debuten din, Paco og Ropra, gjør deg klar. Altså, nå skal du inn på med amatørkontrakt. Det skjer nesten aldri at en spiller debuterer i Eliteserien med amatørkontrakt. Hva tenkte du da? Hva gikk gjennom hodet ditt akkurat der og da? Akkurat da så var det egentlig helt tomt, altså. De sekundene du løper langs siden der og varmer opp og får høre navnet ditt, da begynner hjertet å pumpe, altså. Men i det du står der med
nummeret ditt på skiltet ved siden av på fjerdedommeren, så hos fjerdedommeren, da er jeg egentlig helt rolig. Men så jobbet jeg litt opp i hodet, altså, den halvtimen der. Men fantastisk opplevelse, altså. Og så var det jo en sånn Nord-Norge-turné fra to bortekamper på rad i Nord-Norge, en i Bodø og en i Tromsø. Mm. Så dere ble jo værende i Nord-Norge også. Og det var du kanskje relativt fornøyd med, for du fikk jo innhoppe i Tromsø. Veldig fornøyd. Det er en uke jeg husker veldig godt, altså. Både fotballmessig selvfølgelig, men også sosialt. Vi hadde jo, det var da jeg kom inn i gruppa, kan man si, da. Ble godt kjent med Thomas Rekdal og den yngste gjengen, mellomstegjengen. Så ja, og så endte det jo i Tromsø da, med en scoring. Så det var ekstremt. Husker du noen scoringer? Ja, det skal være så ærlig å si at jeg har sett på video noen ganger, altså, så den husker jeg godt. Men ja. Tanker, der er helt blåst. Ja. Det var en annen sinnstilstand. For det er ikke noe sånn at du husker at nå må jeg gå inn i det rommet der når jeg ser at ballen blir spilt. Altså, du har ikke noen sånne minner at det... Nei, jeg tror det går på instinkt, altså, hos angrepsspiller. Man ser jo selvfølgelig, nå kommer det en ny bølge. Vi hadde hatt et korridorfrispark, og så... ser du Josef ønsker å slå den tilbake igjen, og da gjelder det å egentlig ja, havne der du tror ballen havner, da. Og det gjorde jeg. En liten stuss av min gode venn Diogo der, og så var det bare å sette den. Ja, ikke bare å sette den. Du får en grei treff der med en veldig langt bein. Ja, jeg var fornøyd med den tekniske utførelsen. Så det var godt den satt her. Og så blir det altså Lillestrøm-kamp, og så må du nødt til å ha proffkontrakt, for du får ikke lov til å spille mer. Nei, ting gikk veldig fort i svingen akkurat her. Ble kalt inn på kontor, og vi fiksa en fin kontrakt. Og det var selvfølgelig et enormt stolt øyeblikk, så klarte jeg jo å røpe det på TV-en etter Lillestrøm-kampen der. Så ble det jo full baluba i Varen og Thea og hele pakka der, men det løste seg. Ja. Så det sier kanskje litt om den umodenheten jeg kanskje befant meg i den tiden her. Ja, for det er jo, når vi ser disse pressekonferansene på Varden og på Facebook og alle som man står der, man sitter med trener og sitter med, du hadde jo med deg hele hei, og det var liksom, det var helt vilt der, Kasper. Det var så mye folk at jeg har ikke sett på maken. Så er det sånn, ja, da skal vi skrive en kontrakt. Det er jo bare rør. Den er jo skrevet under for lenge siden. Det er jo ikke noe dere gjør der og da. Hvem var til deg? Jeg prater om deg. Nei. Det er jo sånn det er. Ja, sånn det er. Ja. Det er bare for synskyld og for media. Ja. Jeg vet det, jeg har vært med på det før. Ja, det er det. Så det er jo ikke sånn man... Men det ser jo kult ut da. Kult ut ser det. Ja. Det ser jo rimelig kult ut når du får bilder her og sitter og skriver og noen knipser bilder. Det er kult. Ja, det er det. Ja. Hvordan var det å skrive denne kontrakten? Å være på pressekonferansen? Å sitte der sånn med kameraer i fjes og... Ja, det var... Det er jo noe man har sett for seg før. At man sitter der og skriver på papiret. Men det var noe litt mer enn det man bare hadde sett for seg. Altså. Det var noe ekstra følelser å ha foreldre på siden. Og jeg ønsket også å ha juniortreneren på den tiden, Carl Marius, som det ryktes om at har sendt inn noen spørsmål der også. Og Sondre, som jeg hadde helt i starten. Så det var egentlig ja, veldig stort. Ha forhistorien og så kontrakten foran seg. Så det, jeg tror Kasper er enig i at det er noe helt for seg selv. Jeg satt og bare gliste hele 20 minutter. Jeg satt og gliste i strekk. Så følelse var det, det var det. Det har jo aldri vært flere folk inn på det presserommet. Nei, det var utrolig mange faktisk. Det var helt vilt. Ja, det var det. Ja, det var det. Altså, og jeg har vært på mange av de pressekonferansene, men jeg har aldri sett så mye folk der. Nei, det var, jeg husker ikke engang nesten selv det. Det er som Borg sier, det er jo når du kommer i en tilstand der, så husker du ikke noe, men... Nei, det var det ikke noe sånn avis at det satt rekord eller et eller annet, sa de det. Det var litt morsomt da. Jeg tror det oppsummerer Kasper egentlig. Det er et sosialt vesen som tiltrekker seg mye folk. Det er bare positivt det. Ja. Altså det var jo, vi må jo prate litt om debuten din. Altså du får debut mot Sandefjord der.
Hva husker du av den debuten, og hvordan følte du det når du ble, nå skal jeg inn på, nå skal jeg bli elitseriespiller? Vi lå under 4-0, tror jeg. Vi gjorde det? Ja. En ordentlig møkkakamp. Skikkelig drittkamp, og vi lå under 4-0, og så sto jeg og snakket med Espen, for jeg tror Dennis startet som bek, wingback, jo. Og så snakket jeg med Espen på siden, og så sa han sånn, nå tror jeg du har mulighet til å få debut. Jeg bare, hæ? Ja, nå... Og så så jeg liksom de trenerne stod der borte og skikket veldig bort på der oppvarmet. Og jeg husker ikke når jeg kom inn, var det 80? Ja, det var ikke sånn kjempemye. Jeg tror det var 80, jeg tror 80. Jeg har det 81 her. Eller 80 tror jeg det var. Jeg har det her, skjønner du. Skal vi se her sånn. Og da tenkte jeg egentlig ikke så mye. Ja, 81, ja. Ja, jeg tenkte, helt korrekt. Jeg tenkte ikke så mye egentlig. Det var inn og kose seg. Vi hadde ikke noe å tape, jeg hadde ikke en dritt å tape. Så det var jo lov med 4-0, så det... Det var moro da, å endelig få den debuten, og så gikk det jo en uke eller to etterpå, og så spilte vi NM mot Notodden. Og da fikk jeg en goal der, og da... Det var deilig scoring også. Det var deilig. Oi. Altså, og da salt, så det var moro. Det er jo ingen som har feiret bedre mål, bedre feiring på mål enn det greiene der. Nei, jeg er glad i den salten også, men jeg har ikke skålt på en stund, så det har ikke blitt så mange salter, men... Den kommer. Like etter det så hadde vi sommerfest på Hei med A-laget til Hei, og du var jo der sånn. Du fikk jo høre det noen ganger, den feiringen du hadde hatt der. Jeg fikk høre det noen ganger, og da, det jeg husker faktisk, det var jo dumt å si, men jeg husker godt at jeg spilte piano da. Det var jo på Hei-festen, ja. Det var kjempe greit. Åh, jeg husker jeg var stresset da altså. Men du er skikkelig god på piano? Ja, all right. Bork har... Ja, nei. Kasper er god på piano. Ja, spiller du også? Jeg har begynt litt, men ikke i nærheten. Jo da, han er helt rå. Han er sånn som tar ting sånn også. Fordi han spilte noen strofer for meg i... Hvilken kamp var det? Tromsø. Ja, det var Tromsø. Nå Tromsø. Og det låter ordentlig altså. Men det er litt mer sånn, jeg kan spille sånn Coldplay-sanger og sånt. Men han er jo på skikkelig klassisk. Det er jo sånn... Og det er såpass? Ja, det er sånn flott å høre på. Ok. Nei, men nå blir råsfølstendig der. Det er sånn helt seriøst. Kasper er et eget talent innenfor piano. Men det var jo noen greier som med deg og noe piano på noen tur med lag eller noe sånt her for litt siden. Ja, det var Tromsø, ja. Var det Tromsø, ja? Ja, Tromsø. Ok, ja. Spilte Bork vel ikke av video? Nei, det var to som satt og spilte, og kun en som var interessant å filme. Så det ble Kasper. Så er det noen som er mer glad i oppmerksomhet enn andre? Det er ikke meg i hvert fall. Nei. Den er grei. Ja, nei, da er jeg glad i oppmerksomhet gjerne. Den er grei, Kasper. Ja. Den er grei. Jeg har nemlig en del ting her. Nei. Oi. Få det på. Ja, vi må jo det. For det er jo noe med at det er... Skal vi se hvor jeg har disse kommentarene. Her er... Du har jo vokst opp med å lage show for familien. Ja da. Du har jo det. Ja da, meg og naboen danser og surrer mye. Ja, kledder ut og danser ja, og koreografier og... Det har vært mye greier. Det har vært mye greier. Det har det. Bare for å få mest mulig oppmerksomhet. Ja. Og så er det jo noe med det at du har jo, dere har begge vokst opp med søstre. Ja. Du med eldre søstre. To eldre søstre, ja. Og det synes du var litt gøy å henge litt med de jentene der, eller? Og bli herjet litt med de også. Ja, det var jo gøy da. Det var jo se opp til de når jeg var liten og de kledde meg ut og... Og mye kjoler. Ja, mye kjoler og parikker og... Nei, da, jeg har opplevd mye rart der, altså. Og så var det liksom, når de hadde med kjærester, da, så var det... Det var statisk, for da skulle jeg bli skikkelig kompis med de kjærestene. Jeg var jo, da var jeg 9-8 år, og det er egentlig liten drittunge som var der. Skulle du ikke bli fillunkel for livet også? Jo, fillunkel for livet. Den historien, ja. Nei, naboen, vi har veldig sånn nært forhold til naboene våre. Og så fikk den eldste datteren deres barn i 2018-19, typ. Og da skulle jeg bli fillonkel, og det var veldig stas, husker jeg. Og da skulle jeg bli den brysomme onkel. Så jeg gikk all in og var passet på, og ja, da de ville jeg godt av det at jeg skulle bli den brysomme onkelen, ja. Ja, men nå er du onkel. Nå er jeg onkel. Hvordan er det? Det er veldig koselig, veldig kjekt. De er naboene våre faktisk. Vi kjøpte huset, nabohuset vårt for noen år siden, og
så fant vi ut at søsteren min og samboeren ville bo der. Og med lille Sebastian, så det han hjemme hos oss hver dag, utrolig koselig. Det er det. Det er det? Ja. Ja. Jeg, det kan jeg godt forstå. Vi pratet litt om debuten, og så er det debuten fra start, som vi også pratet litt om, denne brandkampen der borte. Hvordan var det å få den beskjeden, at nå skal du starte? Nei, det var sinnssykt, husker jeg. Det var, da ble man litt stum, og masse følelser, og moro, og ringte fatteren med en gang, og han var stolt og gira, og, ja, og så husker jeg at da var det faktisk den der... Champions League under 19-kampen nå mot Molde, returoppgjøret som var samme uke, så jeg fikk ikke spilt den, og det husker jeg var litt sånn leit, fordi det var jo skikkelig kamp opp i Molde der når vi lå under 5-1 og Bork og Syver ble faktisk byttet ut på 4-0 da. Ja, det var det sånt endte 5-4 ja. Endte 5-4 til Molde da, så da var det skikkelig kamp igjen. Da husker jeg at jeg gledet meg synssykt til å spille den. Og vi skulle ta Molde, for det var målet. Og så fikk jeg beskjed at jeg tror Espen fikk, var det gule kort? Jeg husker ikke. Jeg tror det var gule kort. Ja, litt usikker faktisk. Tror du var skadet da? Eller, nei, jeg tror det var gule kort. Jeg tror det var gule kort, for jeg fikk beskjed kampen før, hjemmekampen før, at Paco kom til meg og sa at du må være klar denne uka her, for det kan skje ting. Og da tenkte jeg, ok, jeg skal være klar. Og så, ja, var det kjempekult da. Det blir fra start der. Først er kul. Og så er det liksom det som vi pratet om, så den tofot, bare, jeg skal bare gjøre det. Det er null respekt liksom, det er så deilig. Da hadde instinkt som Bård snakker om. Det er det der, bare, du gjør det bare. Du tenker ikke over det. Så det var kult. Ja, det var det. Ja. Det var ordentlig gøy. Du, det er, vi må snakke litt om debuten din for Hei også. For du har jo vokst opp på Hei. Hvordan har det vært? Det har vært utrolig fint. Kjempeklubb, kjempefin klubb, kjempefine folk hele veien. Og litt tilfellig at det ikke ble Eidanger? Ja, det var vel at jeg gikk på Brattås, som er nærmere Hei, og så hadde søstrene mine gått på Brattås, og de hadde gått på Heistad ungdomsskole, og alle kompisene mine gikk jo på Hei da. Og så startet jeg når jeg var 6, så jeg startet et år senere enn de små gutta som gikk i klassen min startet. Så da ble det Hei, og så var det, tror jeg, aldri noe spørsmål om Eidanger egentlig. Men nei, jeg har bare gode minner. Det er av folk og hele greia, så jeg er kjempeglad i Hei. Og så fikk du jo debuten din på A-laget ganske tidlig også. Ja, jeg var spiker på den kampen, jeg husker den godt. Ja, det var mot Nome, eller? Nome, ja. Ja. Jeg husker jo at 7-0 tror jeg det endte. 7-0, ja. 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 Og jeg husker jo at det var jo korona som ødela sikkert at eller korona ødela at jeg ikke fikk spilt noe før det. Jeg husker jeg hadde noen treningskamper og mot Uredd og litt forskjellig, og Gudkjett putta faktisk med Gudkjett den treningskampen, tror jeg. Men så var det noe med da, og da husker jeg det var moro, for da slapp jeg meg løs og dribblet og holdt på. Ja, du var helt psyko på siden der, sånn. Ja, høyre kant faktisk, ikke venstre. Og det ble jo egentlig nesten buing på tribunen når du ble tatt ut kvart til 20 minutter for slutt der. Ja, det husker jeg også. Så det var litt kjipt, men da var jeg sliten nå, tror jeg. Ja, var det? Ja. Men da herjer du altså. Ja, det var skikkelig moro, den husker jeg kjempegodt. Og da husker jeg altså gutta satt og skikket på. Og da var jeg 15 år, og de var jo mye eldre enn meg, så da, de var stolte de også. Det var moro. Det er gøy. Ja. Ja. Hvordan var det vokst opp på Halsen? Nei, det var gull altså. Kort vei til banen da. Kort vei til banen og en idyllisk plass på Goen der. Så det er nok en grunn til at jeg fortsatt bor hjemme. Nærhet til hav og ja, følelsen av et hjem. Men begynte i Nanset faktisk. Fordi de begynte fotball litt tidligere. Og så dro jeg til Halsen året etter. Og der spilte jeg i noen år før jeg hørte rykter om en ekstrem satsning på barne- og ungdomslag i Nanset. Vi hadde en 2004-årgang som var helt enorm. Og vi, på det laget så ser vi jo elitserieprofiler som Vetle Valegli i Sandefjord. Det er ikke mange lag som har tre spillere som spiller U19-EM. Jeg, Sindre og Vetle. Og vi var jo en slags trio.
to fantastiske kompiser der, som var på banen hele tiden og hadde en YouTube-kanal sammen, og vi var nære der da. Finns den enda, eller? Nei, dessverre. Den er slett da. Ok. Men ja, fantastiske tider. Mye fotballglede og sosialt. Og så endte jeg jo i Sandefjord i et par år. En fantastisk første år med en 2003-årgang. Og så tok jeg jo turen til Skien da etter hvert. Og der har ting vært helt, helt fantastisk. Så går det rykte på det at mamma ble jo topptrent, for hun kjørte etter Skien hver dag, og gikk opp og ned vedløse og ble i superform. Ja, det stemmer det. Og hun har funnet seg en annen, måtte finne seg en annen hobby nå, så nå er det tennis. Men det var en periode der, hvor vi, jeg hadde jo ikke lappen, det var 10. klasse, hvor vi pendlet fra Larvik til Tønsberg, og til Skien, og tilbake igjen. Så vi måtte jo bevege oss på en måte. Så hun var på vedløs, altså. Ja, knallform. Ja, jeg tror ikke jeg hadde kommet meg opp der selv, altså. Men hun løp opp en periode. Ja, ja det går riktig på at hun ble altså, helt sånn psykoform. Ja, jeg tror hun var i sin livsform der, altså. Eller kanskje ikke. Tror du mamma synes det var greit at du fikk lappen til slutt, eller? Nei, jeg tror hun synes det var litt trist, altså. Hun likte det? Ja, jeg tror ikke det mange som har tilbringt så mange timer med foreldrene sine i den alderen. Der tror jeg det mye flying fram og tilbake til ulike arenaer. Men vi fikk en sånn gyllen time der da, i bilen, både på morgenen og på ettermiddagen. Så jeg tror hun satt veldig pris på det. Både mamma og pappa. Skal ikke utelukke pappa der, han kjørte mye han også, altså. Men ja, supert. Det deilig. Ja. Er i posisjonen din som du på en måte har spilt mye odd nå, det altså høyre kant. Det har vært mye rulleringer på hvem som spiller på topp i år. Får liksom ikke spilt inn en fast treer på topp. Det kommer litt an på hvem vi møter, og vi vil ha fart av de i bakrom, eller vi vil ha Nord Ingebrigtsen som kan trekke inn og fyre med venstre. Hva tenker du om konkurransen på laget i din posisjon? Så konkurranse i seg selv er jo essensielt, men ja, jeg er enig i at det har vært en del endring, men det kom jo, det varierer jo av ulike grunner. Mye av det med form, hvem som er i toppform, den som er best her og nå burde spille, i hvert fall i mine øyne. Og så er det jo ikke vårt valg. Vi har en trener vi stoler på. Så ja, det er som toppfotballen da. Det varierer jo veldig. Du ser taktikker nå i EM. Varierer jo mellom mange ulike bare i en og samme kamp. Så det at vi har flere løsninger tror jeg er en fin ting det altså. Og så er form er gøy. Hva er det for med deg? Hver gang du kommer hjem fra landslaget, så er du helt psyko når du kommer hjem. Altså, da virker det som du er i topp for deg, så da er du helt, helt King Kong. Nei, jeg tror jeg får en enorm glede av å være på det landslaget. Jeg har noen kompiser der som jeg bare klikker med på en helt annen måte enn med noen andre. De treffer meg midt i blinken, så jeg får... Og jeg får utfolde meg veldig sånn, fotballmessig på min måte. Og det gir egentlig kun positivitet. Altså. Jeg savner det hver gang jeg drar hjem. Men selvfølgelig, jeg elsker jo Odd og alt det der, men nå er det jo det som er tema. Da. Men ja, det er en blanding av en enormt fin sosial gruppe og god fotball. Jeg bare sier varsko her, Skagerrak Arena i slutten av juli, når du kommer hjem fra Freie. Jeg ser jo Bork hver dag. Og... Alle slags humører og sånne ting, men jeg har vært på samlingen et par ganger, og da, han er en helt annen gledesborg, altså det er energi, det er som mitt energinivå, hele tiden. Så det er bra det. Ja, vi må prate om deg litt, Kasper. Tromsø, det var nære på. Det var nære på, faktisk. Fortell. Ja, det var vel 10. klasse var ferdig. Odd hadde ikke vært noe på døra, ikke vært noe, hadde ikke hørt noe der. Og så da hadde jo
tror det var juniortrener var han før, før Camaro, så var vel hva heter han da? Ja, uansett da. Uansett da. Uansett. Ja, du vet jo det, Bok, så det her burde du kunne. Men uansett, ikke var på Odd. Og så hadde jeg en på Hei, Stian Karlsen, som hadde mye kjenninger i Nord. Så lurte på, og har sendt masse videoer av meg da, i løpet av kanskje et år. Syns de at det så spennende ut, var 15-16, 16 tror jeg var. Ja, og så ble det ukes opphold da, med juniorlaget der. Du og pappa? Ja, pappa. Sov hos en trener. Veldig hyggelig trener, fantastisk. Og de hadde rammet på alt, og det var kjempeopplegg. Og trente der, og hadde fine treninger, og spilte kamp mot gutter, det var gutter 18 nasjonal, eller gutter 19 nasjonal. De kalte det gutter 18, tror jeg. Mot Bergen, nei, mot Brann, mener jeg, i Tromsø. Vi tapte, tror jeg. Men jeg vant, jeg husker ikke. Men jeg har sett, spilte halvtime. Dagen etterpå fikk beskjed, vi har lyst til at du skal komme opp hit på NTG Tromsø, junior elitelag i Tromsø. Så var jeg veldig tenkt i boksen. Det var langt. Jeg hadde tenkt ikke så mye på det egentlig, men mamma tenkte veldig på det. Ja, for det går riktig på at det er mamma Gro som da egentlig ikke var så hissig på det. Mamma var ikke hissig på det, nei. Mamma ville ha gutten sin hjemme, men selvfølgelig hvis det var virkelig det jeg ville, så hadde hun latt meg godt. Men det satt veldig lenge, veldig langt innenfor hun. Men tenkte at ok, de sa at de er åpne hele tiden. Det er ikke sånn at hvis du sier nei nå, så er ikke de åpne lenger. Så jeg prøvde TDG først, for jeg kom inn på TDG. Det visste jeg. Så jeg tenkte at det er greit, jeg tar et år første klasse, ser hvordan det er. Om Odd kom på banen, eller whatever. Hadde også da en god treningshverdag Hei, så det hadde vært alright uansett. Så gikk det ikke med et halvt år da. Så bytta Odd i en trener i desember der, Camarus kom. Og Paco kom i januar, så da bytta begge. Og så da synes jeg det hørte spennende ut, for da visste jeg at Paco kommer i januar, likte unge spillere, bla, bla, og Camarus virket som en toppfyr. Så da så han på noen treninger på TDG-gruppa på skolen, og kontaktet meg da, og lurte meg om jeg ville prøve spillet. Ja, selvfølgelig. Så da ble det Odd da. Ja, men likte Tromsø. Har du hørt noe mer fra Tromsø? Nei, han som var trener for Tromsø da, han er assistent i barnehagen nå. Så hver gang vi møter Tromsø, så er det jo å snakke med han, og veldig god tone da. Så det, ja, skikkelig fine folk der oppe altså. Ja. Og da spilte jo også Jens og Runar. Ja, de var på underlaget. Ja, de var på underlaget. Ja, de hadde kontrakt, men de var på underlaget. Ja. Da husker jeg at jeg hadde sett de på landslag og sånn før, så da, og nå er jeg på landslag med de, så det er jo gøy. Absolutt. Ja. Stemmer at det er Paco som prater deg inn på U19, Mork? På U19? Ja, eller U18 kanskje var det? Landslag, ja. Ja. Ja, jeg tror det var vel en overskrift i avisa at han måtte ringe Louis etter den Tromsø-kampen. Fordi han mente jeg holdt nivå for det, og det setter jeg jo enorm pris på. Det er jo, man kan jo si, ting går jo lenger tilbake. Jeg hadde jo en juniortrener som virkelig hadde troa på meg, og som fikk meg opp på A-laget. Men når jeg først kom dit, så er det jo Paco sin tillit da, som har gjort at jeg kanskje er på landslag og sånn i dag da. Hvis ikke så kunne det gått alle veier. Men jeg er takknemlig for at han sa det og ga meg sjansen da. Det skjønner jeg. Du, vi må prate om Brann igjen. Det er jo et eller annet med deg og Brann fast. Et eller annet med Brann. Brann borte. Ja. Hvordan var det å få beskjed om at du skal ha keeperansvar, eller valgte du det selv? Nei, jeg skjønte liksom ikke helt hva som skjedde. André måtte av, så han gikk av. Og så hører jeg liksom, tenkte jeg sånn, jeg tenkte faktisk inni meg da, shit, jeg sto keeper her om dagen på trening med Mats. Bare for sånn, det var meg og Fanel. Bare på sånn moro. Så bare fikk jeg liksom flashback av det, og så tenkte jeg ikke mer over det, og så hører jeg liksom på benken Kasper. Og de andre sa, noen sa nei, og det vi ikke ville, og jeg bare sånn, ja, vet du hva, kom an. Gøy. Ja, kjør på. Gi meg handskene, gi meg drakta. Og så, ja, ble det sånn ble, og så hørte jeg egentlig ikke så mye av det, hva de ropte på tribunen i kampen.
Men du hører jo godt på TV etterpå da, at først var det first prize keeper, og så var det... Og så hadde redninga med bein der. Beinparaden der. Da hørte jeg altså verdens beste keeper, så det var jo hyggelig. Oh, ja da. Så bra. Ja. Og så var det å slippe inn målet litt senere. Nei, det var jo teit. Det var liksom, du står bak deg og tenker sånn, nå må jeg gjøre alt riktig. Så ikke slipp inn. Nei, ikke slipp inn. Og så er det ingen som ser at vi mangler høyrebekk. Men jeg tenker ikke over det selv. Så da blir det jo veldig åpen på høyresiden da. Og når han kommer da alene, og så blir det jo 4-3. Hele høyresiden er åpen. Så da blir det jo fort skudd fra 16. Åpent mål nesten. Jeg var jo så bitteliten til målet der. Men jeg er jo på han da. Og så var jeg skikkelig sur på meg selv faktisk etter en gang på at jeg slapp inn i målet. For jeg redda sånne skudd noen dager før. Da ble jeg litt sånn irritert på meg selv faktisk. Så la jeg det frem, for jeg kan ikke tenke sånn, ja, jeg er ute på spillet, jeg kan ikke tenke at jeg kan gå og bli sur for det. Men med konkurransinstinktet mitt da, så ble jeg litt forbannet på meg selv at jeg slapp i mål altså. Jeg gjorde det. Det er fantastisk. Men opplevelse, helt syk opplevelse, ja. 19 år og i mål, Eliteserien. Ja. Hvordan følte du om du stod der med de svære handskene? Og... Nei, jeg har lange armer da, så det var jo sånn, de var litt store hender også, de passet. Så det var jo greit, men det var litt sånn shaky, og det verste var den der plasseringen i mål, og når vi hadde ballen langt oppe, hvor høyt skal jeg stå? Skal jeg stå på midten? Skal jeg stå mellom midten på banen og 16? Skal jeg stå? Det var altså vrient da. Men nei, André sa jeg klarte meg bra. Så... Når André sier det, da... Ja, det er ikke mange som hører det. Da tar jeg meg på brystet. Den tar du. Ja. Den tar du. Du, det går ytre på bøgda, Kasper, om at du er god i alt du prøver på. Ja, jeg får litt sånn... det er litt mye irritasjon rundt meg når vi gjør noe hjemme, eller med dama eller et eller annet, fordi... Det blir fort sånn, de sier at alt du gjør, det tar du med en gang, og blir irritert da, på meg at jeg får det. Så det har vært mye sånn oppe med nå, det har det. Hvordan er du, når du taper i brettspill og sånn, er du fornøyd med det, eller? Nei, det er ikke det. Det har blitt mye kastet brett og forbanna her og der. Nei, jeg har skikkelig konkurransenikk når det kommer til brettspill. De vil ikke spille brett med lenger. Nei, det, spille med lenger, det vil ikke det. For å velge brett, det er helt naturlig det. Det er helt naturlig og, så nei, det, Maria da, min kjæreste, hun spilte vel jatsi med hun en gang på hytta. Og det har ikke vært jatsi på 6 måneder. Så det er ikke noe lenger. Det blir ikke noe, sier hun. Du, helt vidunderlig historie. Så vet du ikke om det er sann, men en helt vidunderlig historie. Når du skal ut og shoppe alene i Spania for første gang med bankkort. Å, herregud. Nei. Ja, det er i Spania med familien. Er 13 år kanskje, 12-13 år. Første gang jeg har fått bankkort. Skal ut og handle i Spania. Da er det med euro. Kom jeg på faktisk Superdry, husker jeg. Kjøpte en t-skjorte der. Var litt stolt av å kjøpe t-skjorte selv. Kom jeg kassa, og så er jeg vant til å betale med nok. Og så spør hun kassa meg spansk da, kan ikke så bra engelsk. Så spør hun liksom, på engelsk da, sier hun sånn, nok? Jeg sier sånn, ja, jeg har tenkt, det mener jeg tenkte nå, nok, tenker jeg sånn, ja, jeg har hentet nok, jeg har tatt nok liksom ting jeg skal ha, og det er nok, nå har jeg penger, og det er nok. Og så spør jeg en gang til, nok? Skjønner jeg ikke noe, så, åja, tenker jeg sånn, åja, nok ja, norske kroner, ja, nok ja, jeg skal betale med nok ja. Så ringer jeg etterpå og sier at, hvorfor spør du meg om nok og sånn? Og så sa jeg til de at, og så sa mamma at du må betale med euro, og så sier jeg, men jeg visste ikke at jeg hadde euro på kortet. Så betalte i nok fordi du ikke hadde euro på kortet? Jeg visste ikke at jeg hadde euro på kortet, nei. Så det har ledd mye av, den kommer hver gang noen nye i familien er eller annet, eller vi er på middag med noen, så kommer det alltid at han visste ikke at han hadde euro på kortet, nei. Hadde ikke euro på kortet, nei. Hadde bare norske kroner til å sånt. På kortet, så det har ledd, de har ledd mye av det. Det er en helt nydelig historie. Du, hvem er ape? Åh, herregud. Og for å høre det. Nå har du gravd godt, altså. Hvem er ape? Ape er bamsen min. Det er bamsen din. Det er bamsen min.
Han fikk jeg når jeg ble født av farmor. Har vært med meg hele barndommen og hele nesten ungdomstida. Han har vært i senga mi da i, ja, 19 år. 19 år. Nå, han er der faktisk nå, faktisk. Skal ikke legge skjul på det. Han kom til kjekk å ha nå som du er alene hjemme når mamma og pappa reiser. Ja, da er kjekk det. Den kom faktisk tilbake når jeg fikk dame. Da den lå, når vi først, når jeg fikk, ble onkel, så ble den borte. For da tok jo han den. Det ble Sebastian sin. Og så når jeg fikk meg kjæreste, så har han bare vært i senga. Ja, ja. Nå, ape er en, jeg husker at jeg har mange gode historier om ape da. Når jeg var 8, 7, 6 år, så kledde jeg på ape hver morra. Og meg og pappa lagde snekra seng til ape, så han var ved siden av meg. Han egen seng, ja. Ja. Så det er litt morsomt det. Her kommer jeg til å få høre noe i morgen, tenker jeg, på jobb, men nei. Må jeg ha ape, må ha ape. Ja, ja. Det er mange som har sendt inn spørsmål til dere gutter. Det er Karl Marius Aksum som vi har pratet om, og som dere vet om også, dere har lest spørsmålene. Dere skal få sette opp odds beste juniorlag med spillere dere har spilt med i 3-2-4-1. Kun spillere født i 2004, 2005 og 2006. Men dere får ikke lov å velge dere selv. Nei, vi kan bare innlede med at det er prekært å svare på det her, fordi det juniorlaget, der hadde vi så gode bånd. Hele gjengen, jeg tror ikke det finnes en bedre sosial gruppe. Ja, det var helt sinnssykt. Det er kanskje noe av det vanskeligste jeg har gjort å velge ut det her. Ja. Men, ble det lettere når dere slapp å ta med dere selv? At dere fikk plass til flere på laget? Ja, ja, det gjør det, det, gjør det. Men nei, det var, vi hadde et sinnssykt bomb i underlaget. Det var akkurat samme som klassen vår, egentlig. Ja. Bortsett fra, jeg skal ikke snakke om det da, men klassen vår også. Det var, vi hadde et skikkelig sterk bomb hele gjengen, hele veien. Så det har vært kult. Men tilbake til laget. Ja. Hvem er keeper? Vi har hatt mange gode keepere, men den vi har plukket ut, det er Sebastian Hansen. Ålesunds store sønn. Det stemmer. Ja, fantastisk fyr. Veldig god keeper også, som trener med A-laget for det. Og han er vel offisiell trekeeper i Odd, tror jeg, hvis ikke jeg tar helt feil. Ja, han blir jo i hvert fall med på kampe noen ganger. Jeg tror han står på oppført som trekeeper. Ja, det er sterkt. Det er fortjent også, fordi han ryker rett inn på laget vårt. Han er en enorm keeper. Skal vi snakke om alle, eller skal vi... Nei, vi kan holde det. Gjør sånn, tre bak. Vi er glad i det, vet du. Vi er jævlig glad i det. Men ja, tar du neste? Ja, de tre bak, det er Emil Rosvold, Noah Lakselnes og Simen Østby. Er det noen som burde ha vært der som ikke dere fikk plass til? Eller er det greit med de tre? Det som var at Kamaru spilte mye med sånn... Han kunne plutselig spille med Kimru som sopper. Og rokerte veldig, så vi har veldig mange gode alternativer på de plassene. Fordi han spilte faktisk fantastisk fotball, Kamaru. Så... Hvem blir wingbacker her da? Ja, vi må bare legge til kaptein også. Ja. Eller kapitano. Det er Emil Rosvold. Ja. Det er en farsfigur, altså. Det er en farsfigur? Nei, men fotballmessig farsfigur. Du må nesten bare kjenne for oppleve for å kjenne. Han må oppleves. Ja. Han er enorm, altså. Bergenser. Han, dialekt. Jeg tror det er letteste lag å komme inn i. Crazy. Og bare med han. Da må du. Men vi kan starte med de to dype da. Okay, sure. Der er det Andreas Giske og Jarl Emil. Dynamiske toer der altså. Og de sterke begge to. Løpskapasitet i Giske og enorm passningsfot og orientering. Ja, persepsjon av Jarl. Ikke løpkapasitet på Jarl, eller? Jo. Vi driver jo tulligheten at han løper som han, hva heter han, piratfilmen. Nei, Jack Sparrow? Ja, at han løper som han. Men okay, det er en annen historie. Ok. Wingbacker, tror du det gjelder? Wingback, høyre wingback, Brage Evensen. Fantastisk fart. Fantastisk fyr. Kan ikke gå for dypt, men venstre, Philip Kimru. Samme. Ja, helt samme. Fart og fantastisk fyr. Ja. Er det en tirolle vi skal på da, eller? Det er to tire. Det er to tire som er kjent i Odds A-lag. Oliver Hagen og Syver Aas. Ja. Enorme spillere, begge to altså. Skuddbeinet til Hagen der, det er helt enormt. Ja, det er. Jeg skulle hatt et venstrebein og valgt mellom alt, så det valgte han faktisk. Ja. Sorry, Bork. Sorry, Bork, du har venstrebein du også.
Hvem er det vi har igjen da? Og så er det den en diamant fra Bergen. En fyr som skårer hele tiden. Og kreativ type. Det var også lagets DJ. Det er Henrik Helgjerde, tror jeg uttaler riktig det. Enorme fyr han også. Han skårer mye mål også. Ja. Ja. Så det er da vår elver. Håper jeg Karl Marius er fornøyd. Håper det. Ja. Håper det er mure. Så har vi fått fra Nissen som spør, kan du fortelle om skåringen mot Moldeborg? Ja, den som var nå. Ja, den, det er jo spesiell skåring. Det er spesiell skåring. Jeg har fått høre litt at den, jeg kaller den skuddfinte, at den ikke var helt med meningen. Men som jeg sier da, hvis du skal sende Mats Møller der det i Pølsebua, så må du dra til med noe realistisk også. Så jeg lata som om det høyre beinet var defekt og la han over på venstre. Så, og derfra så er det vel kjent for angrepsspillere at hvis du skyter ballen tilbake i hjørnet der det kommer fra, så åpner folk beina og alt mulig. Så det var en god løsning der. Ble det mål? Så ble det mål. Ja. Så ble det mål. Og, ja. Det var enorm altså. Det var godt. Ja, det var det. Jeg er enig. Har fått masse spørsmål. Vi kan ikke ta alle. Hva er det beste med å spille for Odd, Kasper? Beste spille for Odd? Det er Kelly Stolhella som har skrevet det. Ja. Beste spille med Odd er alt ved Odd. Klubben, seg selv. Altså, folka. Alle trenere, alle rundt. Spillere. Fantastisk klubb. Så det, jeg trives veldig. Så beste spill for er vel sosial. Det er så fint å komme på jobb da. Ja. Så har vi spørsmål også fra samme fyren, Bork. Drømmelag å spille for? Ja, det blir jo litt vanskelig. Jeg har ikke noe sånn spesifikt mål. Men selvfølgelig så er det Liverpool. Jeg hadde jo ikke kunnet bodde hjemme hvis jeg hadde holdt med noe annet. Jeg trua meg da, at jeg skal bytte til United eller Chelsea eller noe. Og her om dagen så dukket han opp et bilde av meg med United-drakt, så det... Oi, oi, oi. Ja, den er seg altså. Men selvfølgelig Liverpool. Men også har et godt øye til Feyenoord i Nederland. I hvert fall den fotballen de spilte i fjor. Hvor ble det Frankrike opp i der nå? Nei, der velger jeg hva som helst altså. Det... De mistet jo treneren sin. Ja, til Liverpool selv. Så det er jo kjempedilt. Så er samme spørsmål til drømmelaget spiller for Kasper? Ja, samme da. Er Liverpool? Ja. Ok, det er greit. Hadde jo ikke samme her. Pappa er også Liverpool-fan, så hadde ikke kommet inn døra, det er ikke helt på Liverpool. Chris Gunnarsen spør, hvor ville Bork ratta med gutta for ut å spise? Ja, jeg forventet det spørsmålet her. Og hvis de som eier dette fantastiske konseptet, Rice & Spice, hører på, så er jeg veldig åpen for å... Ja, ha en liten sponsor-deal der altså. Horizon Spice. Ja, det er helt enormt altså. Jeg har veldig fan av det asiatiske kjøkken, og de lager helt enormt mat altså. Hvor er Horizon Spice hen? Det er, nå må jeg uttale det stedet. Jeg får veldig tynn for det her, men det ligger rett ved den Menstad-brua. Ja. Men så begynner alle sånn Mensta. Mensta. Men det er ikke noe apostrof, eller det er ikke treer. Nei. Menstad-brua. Og så i samme lokale som dere... Du kaller det Menstad, ja. Det er greit. Menstad. Menstad-brua. Ja. Jeg skal ikke ta den for den, men det er greit. I samme lokale som den heter Sky Fitness, ja, så ligger det en sånn liten, lite sted. Rice and Spice. Helt anbefalt. Hva er det som er best å spise her da? Har du noen favorittrett? Nei, vi har blitt, jeg og et par kompiser har blitt så godt kjent med den menyen at vi driver og mikser litt. Men en baobønn og... Ja, den er, vi tar bare den. Den er helt enorm. Baobønn? Altså. Baobønn. Ja, det skal jeg prøve. Jeg tenker på deg faktisk hver gang jeg kjøper der. Men, nå må vi understreke at det går ikke så varmt, altså. Jeg spiser annen mat også. Men det har blitt en del, altså. Men du tenker på Bork hver gang du ser den? Ja, for jeg kjører veldig mye her, fordi dama, hun bor oppe på Børløg, da. Så da, på vei hjem, så kjører jeg da forbi Rice & Spice, og da popper Bork opp i hodet mitt. Chris Gunnarsen spør også, Kasper, hvem velger du, gutta eller dama? Oi, oi, oi. Jeg kan ikke svare på det. Du kan ikke svare på det? Nei, synes jeg du må altså. Jeg synes det må være et eller annet, så du må svare her. En god blanding da, med gutta og dama, så hvis jeg kunne hatt dama på med gutta, og
gutta med dama. Ja. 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 Den er grei. Og så er det, hvorfor har dere det nummeret dere har på drakta, er det en som spør her? Det ble bare tildelt. Ja. Ta gjerne et litt lavere etter hvert. Men hva vil du ha? Egentlig aldri hatt noe stor fascinasjon for tall, men du visker ni der. Ja, ti, egentlig. Ti, eller noe. Ja, vi tar ti. Eller elve på landslaget liker jeg å bruke. Elve? Ja. Ja, men 17 og egentlig alt under 20, spør meg. Alt under 20? Hvis ikke så må vi opp på 50 og sånt. 12 da? Jeg er klar for keeper, lagt den, altså. Du har Kasper. Først hva da? Altså, hvorfor jeg nummeret mitt? Det er fordi du har tilbudt blitt. Ja, jeg kunne velge mellom et par nummer, og så 16 var kult da. Ja. Så da ble det 16. Har du noe drømmenummer? Drømmenummer? Nei, jeg spilte med 11 på underlaget til 8, og veldig glad i det. Og så var jeg 7 på hei. Da var jeg angrepsspiller, så vet ikke om 7 og høyre bekk hadde vært kjempeting, kjempeting, men men det er jo noe vakkert i det at Espen Ruud er 40 år, kommer fra hei, har spilt høyre bekk i Odd en mannsalder, og neste som står liksom i kø der for å ta plassen til Espen, og det er Kasper fra hei. Så det er litt vakkert med at det er hei for høyrebekken. Ja, det er kult. Så kan du ikke bare ta toeren da når Espen er ferdig med den? Det har vært faktisk dritkult. Med den forklaringen så er det er kult. Ja, det har vært dritkult faktisk. Så jeg hadde jo to nå på landslaget. Synes to var ganske kult, så gjerne to. Gjerne to. Ja. Altså, jeg synes det er noe vakkert i akkurat det greiene der sånn. Så har vi fått inn spørsmål her. Hvem på laget har best skuddfot? Er Jordan med på laget? Han er i tropp. Ja. Skuddfot. Hva skal man tenke her? Det er mange da, det er mange bra. Mikael er bra, Borka er bra, Fanel er bra, Oliver Hagen er bra. Årets mål i fjor ble Espen har jo synssyk fot. Ja, med venstre. Ja, Espen har jo synssyk fot. Vi gir en tid. Jeg tror det lander på Espen, altså. Ja, det er klink, han har skårt så mange mål da sist at det. Samme person her som heter Hella skriver også hvem på laget er best til å drible. Vi har litt sånn ulike driblevarianter, ja. Da jeg er villig til å gi den til Fanil til veldig kun på grunn av bakgrunnen av det målet mot Brann. Det synes jeg det var sterkt altså. Ja, det er sinnssykt. Men Philip også er jo sinnssykt trang rom. Han er helt enorm altså, ja. Og Mikael. Mikael og ja. Solo. På 5 og 5 der. Vi kan nevne i flinge, ja. Altså. Ja, ja, så bra. Så er det en jente her som spør, er Bork single? Det stemmer det. Du er det? Ja, 100%. Ja, da vet du det. Den er grei. Og så er det, jeg vet ikke hva dette er for noe, men det er Emil Rosvold som skriver, hvorfor trener Bork i sixpants? Er det... Nei, six pants. Pants er jo boksegreier. Nei, kanskje. Er ikke det at du har så mye hår da? Enten så er det jo en sånn sixpence. Er ikke det sånn lurehår? Kanskje er det, ja. Hvis ikke så er det feil, ja. Kanskje det er et stikk til manken. Kanskje det er det, ja. Men jeg kanskje spiller jo også med en sånn nickers variant da. Ja, kanskje det er det. Klippt buksa til en nickers. Det er nostalgi fra barndommen, altså. Med en sånn hummel nickers. Det er jo Billan. Ja, meg og Billan. Jeg trengte en som tørte å klippe den opp. Så fullt av hans fotspår. Han spør, og Bork og Kasper, hvis dere skulle vært med i et reality-program, hvilket skulle det vært? Oi. Reality-program. Bork, du er vel The Voice, eller? Mix. Er det bra til å synge? Nei, nå må vi gi oss. Jeg, ikke bare spille piano, men du kan synge faktisk også? Nei, jeg har ingen sangstemme på lur. Okay. Jeg er glad i å tegne og sånn, men ikke noen sang. Men, nei. Hva tegner du da? Nei, det er alt. Idol da? Nei, ikke. Da kan du tegne på Idol. Kompani Lauritsen. Kompani Lauritsen. Ja, nei, tegne på Idol, hva jeg sier. Nei, du er helt ute. Ja. Men Kompani Lauritsen. Man får jo ikke opplevd militæret nå. Så kjør en liten givakt. Ja. Det er jeg klar for, altså. Det er topp. Ja, den var kjempegod. Det er enig faktisk. Ja. Eller 4-stjerners middag. Ja, men det kan jeg også hylle. Lage mat. Er det bra på å lage mat? Grille kan jeg. Grille? Det er god. Ja, grille.
Firestjerners grillmiddag. Firestjerners grillmiddag. Der kjører vi. Hva liker du å grille? Alt. Biff er jo selvfølgelig favoritten da. Ja. Men koteletter, svine indrefilet, ytrefilet. Er det sånn som marinere selv? Ja, og sånt, ja, ja. Direkte varme, indirekte varme, er det... Alt er bra? Alt er bra. Alt er bra. Elsker grill. Ja, det er nydelig. Det er... tida går fort, gutter. Nå har vi holdt på i 80 minutter, så da har vi vært igjennom de aller fleste spørsmål også. Det er ikke alltid jeg har stilt her. Dere kan få se på det etterpå hvis dere ønsker å se på mer av de. Det er kamp til fredag. Hva tenker vi om KBK hjemme? Jeg blir egentlig som alle andre kamper å gå ut og for å vinne. Vi spiller jo om poeng, og det er det som er det fantastiske med at sesongen er i gang, i motsetning til en seier preseason. Så det blir å gi full gass, håper folk kommer på tribunen og gir oss ekstra energi. Og ja, Kasper, take it away. Kjør på. Yes. Kampdag, moro. Kamp er det man spiller fotball for. Det er det man, det er den eksamen her, alt jeg vil si. Så det blir bra. Så det er enten siste eller nest siste troppen dere er med i før EM braker løs. Ja. Og EM går på fjernsyn. Det gjør det. Det blir gøy. Hvor går det egentlig? Du må inn på UEFA. Så ligger det på UEFA.com, så ligger alle kampene blir sendt der. Ja, fantastisk. Så vi skal følge med dere, gutter. Ja, det er godt. Så det er bare å ønske lykke til på fredag. Har du fått greie på om dere er i troppen eller ikke? Vi er nok i troppen. Ja, men vi får vel beskjed dagen. Jeg skal ikke ta noe fint. I morgen? Nei. I morgen? Ja, for det er morra selvfølgelig. Ja, morgen kveld. Ja. Lykke til, vi gleder oss til å se dere begge. Tusen takk for besøket, gutter. Vi er tilbake om en uke. Hvem som kommer har ikke en eneste peiling. Det er Anders Løkken som styrer der sånn. Hvis det skulle vært opp til meg, så ville jeg hatt de neste 2-3 ukene ferdig boka, så jeg visste hvem jeg skulle jobbe med. Men Anders får styre det her som han vil. De ordner det på. Anders styr. De ordner det på. Gutter, lykke til med EM. Vi gleder oss å se dere her, og lykke til på torsdag på fredag mot KBK. Vi er tilbake om en uke her i Oddcast. Da blir det... Ikke noe jubileumsepisode. Da blir det nummer 21. Det er ganske kjedelig i forhold til 20. Ja. Blir det ikke det? Jo. Alt blir vel nedtur etter dere, gutter. Uansett. Ja, takk for i dag.